Og vinneren av countryspillemann er Respa Texen! Det begynte som et lite sidesprang for noen av de sentrale gutta i Hellbillies. En hyllest i countrymusikken, men denne gangen på engelsk. Og nå har de sikret seg sin første spillemann som The Respa Texen. Takk skal de ha. Alle sammen. Veldig moro. Selv skal jeg få lov til å takke Maria, Anette, mutteren, fatteren og bror min. Takk skal de ha. Vi må takke noen Geir og Ketil med The Waters Records. Atle Aamodt. Dag Lundqvist. Broren. Aslak Haugen, han er i USA. Er den andre... Pettersen. Rune Pettersen. Rune Pettersen må takkes. Ja, det var uvant. Takk til kjæresten min, jeg er også Levon Hem på Hønefoss. Takk. Elisabeth, takk.